Partiet De Kristne er bygget på en helt avklart ideologisk og politisk plattform. Vi sier at vi ønsker en så liten stat som mulig, men så stor stat som nødvendig. Og Thomas Moltu, han holdt et gnistrende foredrag tidligere i dag, hvor han berørte litt disse prinsipielle poengene. Når vi sier en så stor stat som nødvendig, så er det fordi at vi vil ha en stat, vi vil ha en øvrighet, det er bibelsk om du vil, å ha en øvrighet, for anarki har aldri skapt hverken fred eller økonomisk utvikling eller trygghet for noen. Så selvfølgelig så ønsker vi å bygge en sterk stat faktisk, som kan skape trygge rammer for Norges befolkning og være en god og aktiv alliert og spiller på den internasjonale arena. Og når vi snakker om en så stor stat som nødvendig, så snakker vi om statens kjerneoppgaver. Hva er statens kjerneoppgaver? Og jeg skal bare kort berøre en av de aller viktigste oppdragene til staten. Det er å sørge for trygghet og sikkerhet for befolkningen sin. Og da snakker vi om forsvaret og forsvarspolitikk. Partiet De Kristne er forsvarspartiet i Norge i dag. Fordi forsvaret, det er Norges forsikringspremie. Og sammen med forsvaret så går jo selvfølgelig politiet. Og vi skulle gjerne holdt et foredrag om hvorfor nærpolitireformen ikke har fungert, og hvorfor vi vil ha lensmannskontor og ha politi nær der hvor folk bor, men jeg skal la den biten ligge akkurat nå. Det tar 15 år å bygge opp en kompanisjef i Hæren. Det tar et pennestrøk i Stortinget å legge ned en avdeling. Den politikken som har blitt ført etter 1990 og den kalde krigs avslutning har vært ekstremt naiv. Og den er nok preget av at politikerne underveis ville spare penger i budsjettet og dermed har gamblet med Norges sikkerhet. Fordi vi har ikke et sterkt forsvar fordi at der er en trussel. Vi har et sterkt forsvar fordi det kan oppstå en trussel. Kristian Anton Smedshaug var inne på dette i sitt foredrag, at det er en stats oppgave å ta høyde for det som kan komme, blant annet matvareberedskap og matvaresikkerhet. Det er en del av beredskapen som vi må bygge opp igjen i Norge. Det som har vært veldig samlende for vårt land, det er verneplikten. At vi alle har delt byrdene med å ta vare på landet vårt. Og jeg tror det er veldig sunt, spesielt for unge menn, å avtjene verneplikt. Og i dag er jo Hæren så liten, behovet for vernepliktsmassen er så liten, at vi får jo i grunnen ikke kjørt igjennom så mange som vi ønsker og som vi har behov for. Partiet De Kristne vil ha en brigade i Sør-Norge. All erfaring tilsier at når det verste skjer, og det skulle bli en krig eller trefninger eller terror, så skjer det der hvor folk bor.
Der i gamle dager vi kunne se at man stilte opp herrene på et jorde og slås mot hverandre. Slik skjer det egentlig ikke i virkeligheten, og i hvert fall ikke i dag. Og da må vi ha en brigade i Sør-Norge som har et potensial til raskt å forsvare den sørlige delen av Norge, på samme måte som vi trenger en brigade i Nord-Norge. Så herren vil vi bygge ut, og vi vil også styrke heimevernet. Vi vil styrke heimevernet med materiell og utstyr som gjør at alle heimevernsavdelinger har det de trenger hele tiden, og nok penger til å øve. Og vi hadde Amir Doski med på PDK Convention, og vi vet alle hvor viktig Peshmergaen har vært for kampen mot IS. Og Peshmergaen er langt på vei bygget opp som det norske heimevernet med lokale menn og kvinner, som kjemper for sin trygghet og frihet under ledere og offiserer og kommandanter som også er lokalt tilknyttet. Og vi ønsker en verneplikt som alle går igjennom, 6 måneder, og så kan man ha overføring til heimevernet. Sjøforsvaret er jo også, jeg vil nærmest si, ligger med brukket rygg. Vi har altså store interesser i norsk territorialfarvann. Vi ser hvor viktig arktiske strøk er, og vi trenger å seile med norske skip, med norske flagg, for å håndheve norsk suverenitet i norsk territorium. Og når fagmiljøene ber om minimum 6 ubåter, så kan man ikke sitte på Stortinget og tilby 4. Partiet De Kristne vil gjenopprette Forsvarets overkommando og flytte forsvarssjefen ut av departementets skygge og igjen få et stolt Forsvarets overkommando, slik at Forsvarets øverste ledelse blir faglige rådgivere til våre politikere og ikke under tommelen til departementet og sivilistene der. For vi trenger de faglige rådene fra våre fremste krigere til hvordan vi skal innordne og styre det norske forsvaret. Og partiet De Kristne er helt imot flyttingen av Andøya. Der ligger det antageligvis så mye under som ikke blir kjent, for begrunnelsen for å flytte fra Andøya til Evenes, det holder ikke mål. Og partiet De Kristne, hvis du stemmer på oss, så skal jeg love deg at vi blir forsvarspartiet, det nye forsvarspartiet på Stortinget, og vi skal ta opp igjen kampen for Andøya, det kan du være helt sikker på. Og det er fortvilende når amerikanerne skal investere 100 millioner i Rygge flyplass som en beredskapsbase, når vi burde gjort det selv. Vi har nå snakket om i dag 40 milliarder i bistand eksempelvis, så skulle ikke vi ha pengene til å opprettholde egen forsvarsevne. Partiet De Kristne er helt selvfølgelig for NATO-medlemskap. Vi er helt avhengig av det. Støtte av allierte. Men det betyr at de allierte skal komme som støtte og ikke i stedet for. Det som dagens regjering og dagens stortingspolitikere samlet har gjort, det er jo å svekke norsk forsvarsevne i så betydelig grad at vi er i langt større grad avhengig av de allierte enn tidligere. Og det er noe vi må ta i tur med og endre. Og basepolitikken har vært en fornuftig politikk og tjent Norge vel. Vi har hatt et godt naboforhold til Russland. Vi har en felles grense med Russland. Og ja, vi vet at russerne de har styrka klin inn på grensen til Norge. Men vi har sagt at vi øver ikke NATO-allierte i Finnmark. Og vi har ikke fast stasjonerte NATO-baser allierte i Norge. Det har vært en god sikkerhetspolitisk tenkning. Det betyr ikke at ikke vi har hatt baser og struktur for å ta imot allierte støtte hurtig. Det skal vi fortsatt ha, og vi skal være NATOs viktigste øvingsområde for vinterkrig i Norge, og vi skal ha store NATO- og allierte øvelser i Norge, men partiet De Kristne mener at det er fornuftig å videreføre den norske basepolitikken, fordi vi mener at det er også viktig for Norge å videreføre et godt naboforhold til Russland, og vi ser ingen grunn til å endre det som har fungert. Så det
tror jeg oppsummerer litt grann, vårt syn på Forsvaret, hvor viktig den forsikringspremien er, hvor viktig er det at Forsvarets størrelse og dimensjonering ikke skifter med vær og vind og fireårige stortingsperioder. Og når forsvarssjefen har lagt frem fire alternativer, og dagens stortingspolitikere velger det dårligste som egentlig er under minimum, da er det opp til deg som velger å skifte disse politikerne ut og få inn politikere på Stortinget som er villige til å prioritere forsikringspremien vår, nemlig forsvaret til den dimensjonen som forsvarssjefen anbefaler for at vi skal ha tilstrekkelig forsvarsevne i landet. Og da vil jeg bare helt til slutt si at vi må også styrke norsk politis operative evne og evne til terrorbekjempelse. Og dette vil vi komme tilbake til i podcastene våre, Tom, og radioprogrammene våre på Radio Øst. Det skal vi gjøre.